lenger ned kommer man ikke. Fordi at det finnes et golv. Det finnes noe som møter det. Og det rettssystemets golv, det menneskerettighetene. Man kan ikke komme seg lenger ned enn menneskerettighetene. Det minimumsvilkårene, det gulvet til rettssystemet som man har støtt på. Har dere hørt om Æsops fabel om ulven og lammet? Fordi ulven og lammet møtes ved kilden, og så sier ulven til lammet at du tar og skitner til vannet som jeg drikker. Og da sier lammet at nei, jeg står jo nedenfor her og drikker. Og så sier ulven at du var frekk med meg i fjor. Og så sier lammet at ja, men jeg var ikke født i fjor. Og så sier ulven at ja, men da må det være broren din, og så spiste han opp lammet. Umberto Eco skriver hvorfor tar ulven det bryet og begrunne for lammet? Hvorfor kan han ikke bare rett og slett gå løs på lammet først som sist? Og Umberto Eco skriver at enhver tyrann vil først forsøke å komme med en type rasjonell begrunnelse for hvorfor man ikke begår et overgrep. Og hvis man klarer å produsere en begrunnelse, så vil man støtte seg til denne begrunnelsen. Og så hvis begrunnelsen da ikke holder, så kommer det sanne ansiktet frem. Ulvens sanne ansikt frem. 600 dager. Og vi har nå lært det at rettssikkerheten som vi bygger en forestilling som vi bygger samfunnsforståelsen vår på. Den har da blant annet dette her at alle i rettsstaten så alle bundet av de rettslige normene. Du, staten, fylke, universitetssykehuset, alle vi bundet av rettslige normer. Det det som kjennetegner rettsstaten. Etter 600 dager så ser vi at Olje- og energidepartementet, Fosenvind, Støre, de ikke bundet av rettslige normer. Altså den rettslige normen som knesatt av et storkammer i Høyesterett. Et enstemmig storkammer i Høyesterett. Ikke bundet av dem. Så har vi lært folkeeventyret om at vi har en maktfordeling i dette landet. At du har en lovgivende makt, så har du en utøvende makt, og så har du en dømmende makt. Og at den dømmende makten skal kontrollere at den lovgivende og den utøvende makt holder seg til lover og regler. Frank Zappa sa jo at i sånne situasjoner så kan man, kommer det frem at ja, hva Høyesterett sin rolle? De i underholdningsavdelingen til dette her samfunnet her? At de har skrevet et interessant essay som regjeringen da ikke vil følge. Så det situasjonen, og dette her en alvorlig situasjon, og jeg veldig glad for alle som har kommet hit, fordi at vårt samfunn bygger jo også på at matematiske sannheter finnes, at 2 + 2 2. Men vi ser ingen som trenger å komme og demonstrere at 2 + 2 2. Og jeg har alltid lurt på hvor mange ville ha tatt seg bryet en regnværsdag i Tromsø for å komme og prøve å støtte 2 + 2. Men jeg ser at vi veldig mange her
som har kommet for å støtte det her at folkeeventyret ikke skal brytes. At de rettslige normene skal gjelde, at rettsstaten skal være en realitet, at maktfordelingsprinsippet skal være en realitet. For vi kan ikke ha et samfunn som oppfører seg som kråka. Britta Marakat laga jo sitt bilde. Revte sikkar vuotta kostahtatte kauno kostie koihto ei meen luhti. Hvor finnes rettssikkerheten? Den finnes ikke, i hvert fall ikke hos oss. Orran baskis lekken tingo nollo, her skoj tingo lekken nollo, her skoj. Jag går räcke på de demondatten att demonin latchat någon chanting och jomis. Jag hade varit på restaurang och där hade jag beställt såna välsmakande rätter och strax regninga kom så sa jag att jag är inte bundet av den beställningen som jag har gjort. Jag hade beställt en rett med menneskerettigheter. $600